Hei, jeg er Eilis, hesten fra Sørlandet, og dette er den 12. vloggen min fra koronakrisen. Jeg tenkte jeg skulle sette meg i godstolen, for nå er jeg ganske sliten. Den ene tingen jeg har gjort i dag, som jeg aldri har gjort før, er å handle 10 bæreposer med dagligvarer. Og ingen av de havner inne i leiligheten min. Så jeg har vært frivillig i dag og hjulpet eldre folk med å handle mat inntil påske. Så det kjennes godt å ha fått vært med på. Men det er skikkelig tungt. Og kudos til alle som handler masse mat til sin familie eller til seg så ofte. Dere er kanskje nysgjerrige på hvordan det gikk med eggene som er farger i natt, så dere skal få et bitte glimt av de. Tada! Her ser dere det rosa egget som jeg hadde bærskum og konditorfarge på. Det var veldig mye skum. Det blir fort alt for mye skum. Og litt lite konditorfarge. Så det ble ikke så veldig mye mønster av det, men lite grann. Og så har du den mørkebrune som var en svarte teen. Den mellombrune som var kaffen, og safranen som ble gul. En ekstra ting var jo at jeg tok og kokte opp det vannet som det var svart te i, mens jeg bare trekte det varme vannet med kaffen og safranen oppi. Så det er mulig at det har gjort sitt til at den svarte teen gjorde egget ekstra mørkt. Hvem vet. Nå skal jeg bare ha en veldig slakk kveld og kose meg med mat og kanskje en film eller en god bok. Ha det bra!